God morgen! Har dere sovet godt? Det håper jeg dere har. Jeg har sovet overraskende godt, faktisk. Ikke det at jeg forventet å sove dårlig, men de siste... Egentlig hele denne uka her, så har jeg sovet litt sånn i... Egentlig, jeg skal flytte dere litt grann, for at nå flytter jeg meg. Jeg har ikke fått så mye søvn og vært mye våken og sånne ting. I går så sovnet jeg overraskende kjapt. Jeg skal bare ha proteinflingor til frokost. Jeg har faktisk funnet ut at jeg liker de der tørka... Tranebær. Oi, ja. Mye sånn pulver på slutten her. Jeg liker sånn de der tørka tranebæra. Anyway, jeg sovnet veldig fort i går. Og har ikke vært våken en eneste gang i natt. Jeg våkna 5 over... Oi. I dag er det kaldt igjen. Jeg våkna 5 over 8. Og så dumme meg. La meg til å sove igjen, selv om jeg skulle opp 8:30. Men ja, da har jeg liksom sovet hele natta. Så jeg er fortsatt trøtt, men det var liksom... jeg føler i hvert fall at jeg har fått en sånn noenlunde grei natt med søvn i hvert fall. Nå er bare, holdt jeg på å si, utfordringen å ikke... legge seg for sent i dag, selv om jeg kan sove litt lenger i morgen. Fordi at en ny arbeidsuke starter jo på mandagen, så... da må jeg liksom ikke snu døgnet helt bare for at jeg kan sove litt lenger i morgen. Jeg tenkte at hvis jeg kan få lagt meg noenlunde tidlig i dag, men også sove lenger i morgen, så kan jeg kanskje hente igjen litt av den søvnen jeg føler at jeg har gått glipp av den uka her, og så... kanskje på en måte da komme meg inn igjen, en grei rytme igjen. Jeg merker at det hadde vært litt deilig. Mamma skal kjøre meg på jobb i dag, så hun kommer om en halvtimes tid. Så jeg må bare kaste i meg frokosten, og så føne hår og det. Sånn stæsj. Kan ikke gå sånn her på jobb, for å si det sånn. God morgen, eller hei, heter det. Klokka er 3:50. Jeg dro tidligere fra jobben i dag, fordi jeg har ikke vondt sånn som jeg hadde på nyttårsaften, men det er en sånn utrolig ubehagelig stikking i magen. Så jeg skal ringe til sykehuset etterpå. Jeg prøvde i stad, men jeg kom ikke gjennom, så jeg prøver en gang til etterpå. Bare for å høre hva det her, om det er noe jeg bør bekymre meg for, eller om det er sånn det er, eller hva det er for noe. For da vil jeg bare ha en, forsikring på at ikke det er noe, at ikke det har kommet tilbake eller noe sånt nå. Jeg skal nå gå og legge meg, jeg skal prøve å sove litt. Jeg skal hente Pia på jobb 6:00 og mamma i byen 6:00, så derfor så tenkte jeg at jeg skulle sove frem til det. Og så prøver jeg å ringe sykehuset igjen litt senere. Bare for at jeg er skikkelig sliten. Og det går nødvendigvis ikke på at jeg er sliten i kroppen, men jeg kjenner nå at jeg er skikkelig sliten i hodet. Det er liksom psykisk sliten. Fordi at jeg går og har ubehagelig vondt, og så tenker jeg på operasjon. Og så det er liksom sånn... det er så mye som foregår i hodet mitt for tiden, at jeg trenger visst en liten lur, men det er lov. Så nå skal jeg gå og gjøre det, og så ses vi kanskje etterpå. Jeg står ute og venter på at Guro skal komme og hente meg, og så skal vi kjøre mamma hjem. I dag har gått i ett. Jeg er så sliten at jeg holder på å stryke med, for å være ærlig. Så ikke spør meg hva jeg skal ta til middag i dag, men det kommer til å bli noe veldig lettvint nå som jeg bare kan slenge sammen, for jeg orker ikke tanken på noe annet.
Guro skal til Petter, så det er bare meg, så da kan man ta noe lettvint. Tenkte jeg kanskje skulle lage meg noen søtpotetsfries, for det kan jeg lage, og så kan det bare stå i ovnen og steke, mens jeg sitter veldig, veldig rolig og ser på film eller et eller annet. Ja, men hvorfor kommer det... Hvorfor blir det stein hele tiden i de skoene her? Det lurer jeg på. Kaldt. Sliten. Vi må gratulere Moi med dagen i dag. Grattis med dagen. Oi, sorry. Så gratulerer med dagen, Moi. Håper du hadde en veldig fin dag, men det hadde du helt sikkert. Det hadde du helt sikkert, faktisk. Jeg er for sliten til å prate. Excuse you, sier jeg bare. Det var feil. Nei, det var feil. Herregud. Nå er jeg så sliten at jeg har glemt hvordan jeg skru på lampa. Det er kjekt. Så jeg setter dere her. Virkelig ikke om jeg er helt i... Du har ikke kjøpt kål, velger du? Hva skal du med så mye kål? Kanskje vi skulle lagde en suppe til uka, og så brukte de suppe? Det var jo veldig godt når vi hadde de den der... høstsuppa, eller hva det var vi kalte det. Ok, og sånn side dish da. Og jeg skal ta tomater, salt og pepper, og rive hvitløk over, og så sånn kål kanskje. Ja. Og så ha det i ovnen. Åh. Høres ikke så ille ut. Kanskje jeg bare skal ta det her til middag i dag. Jeg reiste fra lunsjen min i dag. Så kanskje jeg bare skal... Eat that, faktisk. Spise det til middag i dag. Hadde kanskje vært greit. Da hadde jeg slippet lagd noe, da. Litt sleip må man være. Men nå sier vi ha det til Guro, for nå skal Guro dra til Petter, og jeg tviler sterkt på at hun kommer til å vlogge noe mer i dag. Du får holde meg oppdatert, Guro, angående hvis du snakker med Kalnes. Petter har lagd fantastisk middag. Jeg vet ikke hva det er. Det er et eller annet form for kjøtt. Ann. Fancy. Med tomat, nei ikke tomat, hva heter det her? Potet. Og løksaus. Nam. Faren med å sette seg ned etter jobb er at man kommer ikke opp igjen. Jeg har nødt til å spise noe, men jeg bare... Jeg orker ikke tanken på å reise meg opp engang. Altså, og det liksom... Det ille er jo det at maten står ferdig i kjøleskapet, for jeg skal bare spise middagsrester fra i går. Og allikevel så klarer jeg ikke å løfte rumpa opp av stolen for å gå og hente det. Men nå er klokka snart 8:30, og jeg er ganske sulten. Men jeg har sittet bare og sett på litt YouTube-videoer, bare gått gjennom den feeden min. Eller feeden vår, og funnet ut de videoene jeg ikke hadde sett på. Og så har jeg lyst til å se noen episoder av Bones på Netflix. For jeg så et sånt klipp på YouTube i sted, på Facebook i sted, som fikk meg til å skikkelig få lyst til å se på noen av de eldste episodene. Jeg gidder ikke å begynne på episode 1 og se alt, for noe av det er på en måte sånn at jeg har sett det så mange ganger, så jeg bare gidder ikke å... Det er noen episoder som jeg nå synes er litt, ikke kjedelig, men jeg har sett dem så mange ganger at jeg trenger ikke å se dem en gang til. Så jeg bare tenkte jeg skulle gå gjennom og se på de episodene som jeg synes er ekstra morsomme. Jeg så også, Kine la igjen en kommentar om at hun har begynt å se på Scorpion. Yes! Og hun synes han var bra! Yes! Jeg synes det er så utrolig gøy når venner av meg da begynner å se på serier jeg ser på, for da kan jeg snakke med dem om det. Jeg må bare passe meg så jeg ikke snakker om ting som hun ikke har sett på enda, da. Men det... Det går. Jeg fikk spist. Og nå så tror jeg kanskje jeg må ta og så redigere vloggen.
å gå og legge meg, for jeg er trøtt. Jeg har blitt sittende og sett på litt Bones-episoder. Det er et par episoder av serien som jeg bare synes er så utrolig bra. Blant annet en i sesong 2 når Bones og Hodgins blir levende begravd i en bil av en sånn seriemorderting. Den er en av de beste episodene i hele serien, synes jeg. Så jeg har sett på den, og sett på et par andre episoder. Men nå skal jeg gå og legge meg trøtt, så jeg må få redigert vloggen. Men vi ses i morgen, og så får dere ha en fin dag. Natta. Mwah!